Munkhaugen, nå har dere handlet de to flotteste åringene på auksjonen, og nå er da du klart å engasjere din datter Heidi, og hva tenker dere nå om å handle den flotteste og dyreste åringen på auksjonen? Nå er det jo sånn med hestene at du betaler for dem, det er ikke det viktigste. Det er kostnaden om jeg springer inn, det er det som avgjør det hele. Og da mener jeg at det er vel større sjans med den her, om mor mitt, at det begynner, så det ikke blir alt for dyrt. Travsport er jo, handler om begrenset tapet, men til en viss grad da, så må man jo si at hobby, det koster penger. Men Heidi, det her er din første trav, og du har styrt med din fars aktiviteter med hest, og nå kaster du deg inn i deg selv, og gleder du deg? Ja, da vil jeg ha det ordentlig, men det er så først mulig. Ja, og du hadde plukket deg denne ut på forhånd? Ja. Ja, og Tom Erik, det er du som får hesten, hva synes du? Nei, jeg er godt for meg, det vet du.